bare bak det. Kan serieleder Bodø-Glimt ta sin fjerde strake hjemmeseier i Tippeligaen? Bredden kommer i norsk padling, mens verdensmester Knut Holmann sliter. OL-rekord på Lillehammer, 12 000 mosjonister og aktive i Olympic Day Run. Showrenn på Strynefjell midtsommers med verdenseliten og sydlandsk stemning. Velkommen til Sportsrevyen, som er utvidet til en hel time. Og jeg kan love dere at det skal bli mer enn målrike og interessante oppgjør i Tippeligaen. La oss først slå fast at en stor idrettskarriere er slutt. Det blir bare lek inn til mål, Geir. Dette klarer du. Du har ingen problemer. Han må bare holde seg på beina. Og Johan har tatt av seg skjøytene ute og heier på Geir. Står ut på isen og er med her nå. Geir Kolstø, siste indre. Det går mot gull her i Oberbil. Det tør vi si nå. Vi har på Norge utgangspunktet på lur, men dette klarer Geir Kolstø. Et perfekt løp. Du har flott ball på Sandstra. 6-69-97 under Sjubland. Et fenomenalt løp på Geir Kolstø. Ja, Geir Karlstad, du gjør altså ikke noe forsøk på å kopiere gullmedaljen i Albertville. Fortell. Nei, det er jo på grunn av de ryggproblemene jeg har slitet med snart et års tid. Jeg fikk problemer i fjor i september og måtte gjennom en operasjon i oktober. Og det ble en plundrete vinter hvor jeg prøvde å komme tilbake ganske ofte, men møtte motgang hver gang. Og jeg måtte gjennom en ny operasjon i april, eller 29. mars, korrekt. Så den var jo mer vellykka, og jeg fungerer veldig godt normalt i dagliglivet, men da du skal presse deg, sånn som vi er nødt til gjennom hele sommeren og høsten, så er det klart at det krever helt noe annet enn å gå oppreist og fungere i det daglige. Så samtidig som tiden er veldig avgjørende her. Jeg kan enda ikke gå ordentlig i skøytestilling. Og det er juni, og da er det kort vei frem til OL. Følte du nå at du var i ferd med å sette helsa på spill? Nei, det gjorde jeg ikke, men det er klart at jeg har jo merket nå hvor viktig en rygg er for å fungere i det daglige, og det er det viktigste. Og det var målet ved den siste operasjonen, og jeg var helt klart å komme tilbake og fungere i det daglige. Så for idrettskarrieren, se hva jeg kan prestere på idrettsbanen etter det. Og jeg trente maksimalt allerede 2,5 uker etter operasjon, så kunne jeg jogge. Så det var helt nytt for meg, og det var helt glimrende, og det har gått veldig bra hele våres. Men som sagt, jeg hadde problemer med å komme ned i skøytestilling, og da er det håpløst å gå på skøyter. Vi er vel enige om at det er en av Norges aller mest populære idrettsutøvere som nå gir seg. Geir Karlstad er juniorverdensmester, to ganger norgesmester, han har 10 distanseseier i EM og VM, og satt 5 verdensrekorder i tillegg til OL-gullet. Alt dette, Geir, det husker du vel med glede. Men nå skal vi se bilder fra OL i Calgary, og da følte du litt annerledes. Ja, det var jo veldig store forventninger, og det gikk veldig bra på forsesongen, og det ble et voldsomt mas frem til OL, så jeg fikk jo veldig problemer frem mot det mesterskapet, og vi fungerte ikke heller som et lag, så det ble veldig mye som sto og falt på meg, og jeg følte egentlig at vi gjorde veldig mange feil der, som gjorde at resultatet ble som det ble, og det er mange ting innen norsk idrett som har blitt atskillig bedre på de 4-5 årene som har gått siden da. Det er ikke bare dere TV-seere som kommer til å savne Geir på isen. Det kommer også hans beste idrettskammerat til å gjøre. Nå har han skjønt at det ikke går, og da har han vist igjen hvor stor han har vært og vist at dette går ikke, og så får han heller bruke ressursene sine på andre ting. OL på hjemmebane, det er noe spesielt og noe stort, og jeg synes det er utrolig tøft av en stor idrettsmann å gjøre det. Når han allerede har funnet ut det så tidlig. Han har jo vært den ledende og den som har tatt kanskje mest ansvar i gruppa, og vært den som har ledet oss andre til å gjøre riktige ting.
og vært humørsprederen, ikke minst. Ja, toppidretten, den er slutt. Hva skal du gjøre nå, Geir? Først og fremst så må jeg være med deg litt rundt i vinter, vel? Og prate sånn som vi gjorde i fjor. Det var gøy. Og så skal jeg... Jeg har begynt sammen med Kjell Skav Andreasen i et firma som heter Effekt. Jeg skal drive med teamutvikling, lederutvikling og få folk til å lære seg å trene sammen. Og så skal jeg gjøre ferdig skolen på BI. Geir, du er vår ekspertkommentator på skøyter, men er omtrent altetende når det gjelder sport. Og nå får du ta deg bort til kollega Thor Eggen og assistere han når det gjelder faglige kommentarer på fotball. Det skal jeg gjøre. Vebjørn Rodal har kvalifisert seg til VM på 800 meter ved å vinne et sterkt 800 meter felt i Hengelo i Nederland i dag. Rodals tid var 1.45,83 og VM-kravet var 1.46 blank. Vi forflytter oss til Paris. De norske padlerne klarte ikke å gå til topps på 500 meterne i verdenscupen i går. Knut Holman tapte K1-finalen på 500 meter for kanadieren Ren Cricklow. I går og i dag hadde nordmennene mulighet til revansj i finalene på 1000 meter. Har Norge fått en ny stjernebåt i toerkajakk? Det er 14 år siden vi hadde en medaljebåt i denne klassen. Torgeir Toppe og Petter Ribe i bane 4 har levert et flott løp til nå. Knut Holman og Morten Ivarsson her blir klart distansert i Paris. Resten av finalehitet med båter fra Canada, Nederland, Frankrike, Australia, USA og Spania blir klart distansert og har lite å stille opp med. Forstemt det fra start til mål, og det var et nærmest perfekt løp. Vi har selvfølgelig en del ting vi må trene på. Det er jo en av de første gangene vi sitter sammen, så det var et helt greit løp. Som 500 viste i går med tredjeplass og denne seieren i dag, så det er jo klart det er en båt å satse på. Og dette lover det beste foran Duisburg neste helg? Som sagt, vi lover ingenting, men hvert løp vi kjører så skal vi gjøre vårt beste, og det får holde. Det var neppe sannsynlig at noen i Torcy, en forstad til Paris, visste at verdens beste padlere var på besøk i helgen. De norske gutta bodde på Hotel Baladin og måtte bokstavlig talt kjøre slalom blant franske sommerturister. Fransk mat er god og ofte veldig delikat anrettet. Humøret og stemningen helt på topp i denne lille gruppen, enn så lenge. Men er denne maten nok for idrettsmenn som er vant til proteiner, kalorier og havregnask? Svaret er helt klart nei. Det måtte sterkere kost til, og gutta dro på byen og valgte mat de kjenner fra før og var stor fornøyd med det. Det er ekte mat for ekte mannfolk. Holman og resten av gjengen ser på TV, godt å slappe av en liten stund etter en slitsom dag. Og så er det tid for ettertanke. Tapet for en Cricklow på 500 meter sved nokså hardt, og det er noe Knut Holman må jobbe seg ferdig med. Hvilke tanker har han om dette løpet? Starten var forholdsvis dårlig, synes jeg. Kom dårlig ut og klarte ikke å ta innpå den innover, og på slutten så stivna jeg helt, så da var det bare å karre seg til mål. Den norske kajakeliten har satset på høydetrening i sitt opplegg i år. Ser erfaringene positive ut så langt? Så langt så må jeg si at vi kan ikke trekke noen konklusjoner og si at det er positivt. Og så var det dagen da Knut Holman skulle ta Ren Cricklow. Og her er det Knut i venstre billedkant som har ledet klart helt fra start. Vi passerer ca. 800 meter nå, og så kommer Ren Cricklow i en fantastisk spurt. Og det virker som om Knut Holman fullstendig parkerer. Se på tempo, se på frekvensen til Cricklow, som tar inn på meter for meter på Knut Holman. Og Knut har ingenting å svare med, synker sammen, og det er klart at verdensmesteren fra 91, Ren Cricklow, vinner dette reset også. Jeg synes det går tungt. Det har gått tungt her nå. Jeg har liksom ikke funnet rytme. Det har vært kraftløs padling, for å si sånn. Det går seit, altså.
Det er som å padle i sirup, synes jeg. Padlerne må se fremover. Hvem vil stå øverst på pallen i Duisburg neste helg, Holmann eller Kriklov? ...77 minutter er spilt av gårsdagens østerrikske cupfinale. Jan-Åge Fjørtoft skårer for Rapid Wien og reduserer til 3-1. Men dette ble Rapids eneste mål i kampen, og dermed seier og cupmesterskap til vakker Innsbruck. Og Jan-Åge Fjørtoft reiser fra Wien og Østerrike etter 4 sesonger i den østerrikske toppdivisjonen uten noe mesterskap. Det til tross for titlen årets spiller i 1990 og Rapid Wiens beste spiller 3 ganger. Her sitter vi igjen, Jan-Åge Fjørtoft, som vi gjorde foran landskampen mot Tyrkia i april. Jeg er stadig medlem av NRK. Med hvilken klubb kommer du til å spille for fra høsten av? Det er et åpent spørsmål, egentlig. Jeg, som dere vet, så takker jeg nei til 2 klubber i Tyrkia tidligere uka etter å tenke nøye gjennom hele min situasjon. Og jeg fant vel ut at jeg vil være med på dette spillet litt lenger, og så se hvordan, og hva som skjer, og, men det kreves veldig mye tålmodighet, så vi får se om jeg klarer å stå ut hele strekningen. Men det som er helt sikkert er at du reiser ikke tilbake til Wien og til Østerrike. Jo, jeg reiser ned igjen for å rydde unna ting, og så vet jeg hvorfor, se hvor jeg da bor. Jeg bor vel i Wiener Stadtpark eller noe sånt resten av året, men det blir vel en ordning, og det er ting på gang. Så, men det kan du si, jeg er en brikke i dette spillet, og så får vi se hvem som informerer meg når ting begynner å skje, og jeg har noen gode folk som jobber rundt meg, så det går sikkert bra. Vi skal snakke overganger og agenter litt senere, og din plikt også i denne sendingen som gjest i studio er å plukke ut rundens mål fra Tippeligans 8. runde, eller 8. runde da. Og dette ble en runde der mål og målskårere herjet vilt omkring på de forskjellige banene. Bodø-Glimt er så langt i sesongen 1 av 3 lag som står med idel seire på hjemmebane, og i ettermiddag var det Lyns tur til å forsøke å lage kluss i den statistikken. Lite skjedde det første kvarteret i Bodø, men så får Bent Inge Jonsen ballen. Han passer videre til en udekket Harald Brattbakk som skyter i stolpen, og returen setter Åsmund Bjørkan sikkert i mål. 1-0, og dermed var tonen satt an blant de 5907 tilskuerne på Aspmyra stadion. Det luktet seier på nytt. Lyn ga Bodø-Glimt motstand i deler av første omgang, og det kunne fort ha blitt utligning som her. Men Kjell Roar Kaasa kommer for sent til innlegget fra Stein Amundsen. Med et tidlig mål pleier Bodø-Glimt å komme framover med mye folk, så også i dag. Åsmund Bjørkan bryter gjennom videre til Runar Berg, som nærmest kriger ballen i mål. 2-0, og kampen er 37 minutter gammel. 7 minutter senere, Bent Inge Jonsen finter av på midtbanen, videre til Åsmund Bjørkan ute på høyresiden. Han slår ballen inn i feltet. Harald Brattbakk forfølger ballen. Lykkes, og foran mål står en totalt umarkert Runar Berg. 3-0, og Bodø-Glimt er i støte, mens Lyn ligger nede for telling. 4 minutter ut i andre omgang. Åsmund Bjørkan løper fra Lynforsvaret og legger inn. En eksemplarisk heading fra Harald Brattbakk, litt klababab, før Bent Inge Jonsen putter ballen bak Bjørn A. Øverseth i Lynmålet. Det er 4-0. Øverseth kom inn i andre omgang for Einar Rossbakk, og Øverseth skulle få det tøft i de siste 40 minuttene, for det skulle komme mer. 13 minutter ut i andre omgang, og frisparkkongen Tom Kåre Staurvik fyrer av. Ballen går inn i korthjørnet, og det er 5-0. Lyn har raknet fullstendig, mens alt ser ut til å stemme for Staurvik og Bodø-Glimt. 5 minutter senere, og mer samba i vente. Tom Kåre Staurvik legger frem til Åsmund Bjørkan, som på nytt løper fra Lynforsvaret. Harald Brattbakk finter av og legger ballen i mål, og det er 6-0. Knappe minutter senere, og igjen er Tom Kåre Staurvik sentral i spillopplegget. Tommy Hansen kommer alene mot keeper, og da går det sånn. 7-0, og i Lynlaget var det timeout og rådsmøte. 15 minutter før slutt klarer Kjell Roar Kaasa endelig å komme gjennom Glimt-forsvaret. Men bakerst står keeper Ronny Vesta som en vegg. Ingenting nyttet for Lyn i kveld. Harald Duttebergs tredje fotballsønn, Aril Berg, kom inn mot slutten av kampen. Her får han ballen fra broder Runar og går rett på mål.
8-0, og ydmykelsen av Lyn er et faktum. 8-0 ble også sluttresultatet, og det virket som om alle på Bodø-Glimt kunne ha skåret mål i kveld. Ja, de kan det altså. Og i dag så kommer også en Arild å skåre. Så det viser at det, vi har mange i klubben som kan putte på. Hvordan var det å skåre sitt debutmål i debutkampen, Arild Berg? Nei, det var utrolig artig. Den stemningen, det var helt fantastisk. Så, nei, det er vanskelig å beskrive. Altså. Men Rosenborg neste helg, hvordan blir det på Lerkendal? Ja, det er klart å møte Rosenborg på Lerkendal. Det er alltid tøft. Så, men jeg tror det blir en artig kamp. Det er to lag som er villige til å angripe. Så har tro på en liten folkefest her. Altså. Og når det gjelder årets spiller her i TV-sporten, 3 poeng til Tom Kåre Stauruvik, Bodø-Glimt, 2 poeng til Runar Berg, Bodø-Glimt, og 1 poeng til Åsmund Bjørkan, også han fra Bodø-Glimt. Lillestrøm er nummer 2 på tabellen, men har bare tatt 1 poeng borte. På Briskebyen i dag var HamKam uten hjemmetap motstander. HamKams Petter Belsvik i sentrum for den mest begivenhetsrike forestillingen som har vært på Briskebyen på mange år. Men det begynte så desidert med Lillestrøm. Feil fra HamKam, men ikke fra Mons Ivar Mjelde. Og 1-0 allerede etter 7 minutter. Lillestrøm dominerte en sjanserik første omgang uten å legge inn høygire. Etter en drøy halvtime er det først Bohinen, og så Mjelde igjen, og 2-0 til LSK. Frode Grodås måtte gå ut like før pause, og i andre omgang var det HamKam som fikk en rask scoring. Og her begynner Petter Belsvik en serie han sent vil glemme. Redusering til 1-2. Men LSK svarer umiddelbart. Hjørnespark fra Schiller, André Bergdølmo møter med hodet, og LSK øker til 3-1. Men så snudde HamKam kampen fullstendig, overtok for Lillestrøms sterke midtbane og sender her igjen Petter Belsvik igjennom. Redusering til 2-3. 10 minutter igjen av kampen nå, en sjanserik omgang. Sven-Erik Sætre blir felt av keeper Jon Knudsen. HamKam får straffespark. Og hvem? Selvsagt Petter Belsvik. Og plutselig er HamKam ajour, 3-3, Belsviks tredje. Kunne de til og med klare å vinne? Det måtte i tilfelle bli opp til Petter Belsvik. Hva er det som rørte seg inn i hodet ditt, Petter Belsvik, når du satt inn den fjerde scoringen din? Ja, det var helt utrolig. En fantastisk følelse. Ja, det. Kan du huske noen gang tidligere at du har scoret 4 mål i en eliteseriekamp? Ikke en eliteseriekamp, nei. Nærmest har vært er vel 3, så det var deilig å få 4 mål. Det ser så forferdelig enkelt ut. Nei, det var forholdsvis enkelt også, egentlig. Mange fine innlegg, og det var egentlig bare å putte den inn. Du holder roen når du nærmer deg mål? Ja, de to ganger jeg kom alene, så greide jeg heldigvis det å beholde roen og se etter luker, og heldigvis så traff jeg der jeg skulle. Og meldingene forteller at italienske Cremonese i dag var på Briskebyen for å se på Lars Bohinen. 3 poeng til Petter Belsvik, 2 poeng til Vegard Skogheim, 1 poeng til Sven-Erik Sætre, alle 3 altså fra Hamar-kameratene. Ja, jeg vet ikke, Geir, du har vært eneste aktiv i skøytegruppa i Lillestrøm Sportsklubb. Kanskje vi skal opprettholde den og legge ned fotballgruppa i stedet for, etter at de leder 3-1 og taper 4-3? Nei, Lillestrøm er så bra i fotball, og de må regne med noe arbeidsuhell underveis, men de kommer nok sterkere tilbake, og de har spilt mange bra kamper før i år, så jeg tror det drar seg utover høsten, så vil de nok komme sterkere tilbake. Nå tøver de seg bort en gang til, altså de gjorde det samme i Tromsø som de gjør nå, at de har taket på det hele, og så forsvinner omtrent hele laget etter hvert. Ja, det er synd det, altså, for de spilte veldig bra i Tromsø også, første omgang der, spesielt første halvtimen, og nå leder både 2-0 og 3-1, da bør de vinne. Du som individuell idrettsutøver får kanskje ta deg en tur opp på Åråsen og lære dem å skjerpe hodet sitt litt, jeg vet ikke om det kanskje er der det ligger. Jan Åge, Bodø-Glimt er stadig på toppen, hvordan skal vi tolke det i opprykket som det er? Ja, det er jo lett å kanskje si at det er et svakhetstegn for norsk fotball at et nyopprykket lag leder serien, men for det første er det veldig tidlig, og når en ser på bildene her, det er første gang jeg ser Bodø-Glimt i år, når en ser på bildene her hvilken entusiasme det blir spilt fotball med, og det blir spilt i en sånn eufori, og det kommer inn stadig nye bergbrødre og skårer mål, så
Så synes jeg det er veldig morsomt, og jeg synes det er utrolig morsomt at akkurat Bodø-Glimt leder serien, for de har liksom vært et lag som har klinget godt i ørene i lang, lang tid, og jeg synes ikke det er noen svakhet for norsk fotball at det er et lag som spiller sånn glad fotball leder serien. Roar Strand var onsdagens mann for Molde mot Viking, og på Molde stadion i kveld skulle han vise seg fram mot sine tidligere lagkamerater i Rosenborg. Molde var det beste laget i første omgang og hadde den største sjansen etter 15 minutter. Petter Rudi, meget god før pause. Roar Strand, tidligere Rosenborg, nøler litt for lenge. Ole Einar Martinsen avverger, og 0-0 ved pause på Molde stadion, hvor det var 7029 tilskuere. Og i annen omgang så var Rosenborg langt mer offensivt. Her er det spilt 15 minutter. Carl Petter Løken, Gøran Sørloth. Løken går rundt. Inn til Gøran Sørloth, og dermed 1-0 til Rosenborg etter 15 minutter spill i annen omgang. Forarbeid Carl Petter Løken, og det er Gøran Sørloth som avslutter. Få muligheter for Molde i annen omgang. Rosenborg etter 42 minutter, Tor G. Jonsen innbytteren. Over til Carl Petter Løken, går rundt hele Moldes forsvar. Skårer 2-0 til Rosenborg over Molde. Carl Petter Løken med forarbeid til det første målet, og så skårer han selv det andre målet for Rosenborg på Molde stadion. Jeg synes vi kom veldig godt i gang. Første 10 minutter, kvarteret var veldig bra, men så slapp vi Molde litt inn i kampen. Øyvind Leonardsen ble skadet, og da måtte vi gjøre noen rokeringer, og vi kom oss liksom ikke helt før ut i annen omgang. Da synes jeg til gjengjeld at vi spilte veldig disiplinert defensivt. Så skapte jo noen sjanser da, nok til å vinne kampen, så det var vel det som var, kan være oppsummering kanskje. Skal vi være enige om at Molde kanskje godt kunne ha ledet etter første omgang? Ja, det hadde ikke vært så mye å si på det. Molde var nok et strå vassere enn oss i første omgang, men jeg synes nok vi var et strå vassere enn i andre. Da. Så sånn kampen sett under ett, så synes jeg ikke det var så ufortjent at vi vant. 3 poeng Carl Petter Løken Rosenborg, 2 poeng Gøran Sørloth Rosenborg og 1 poeng keeper Morten Bakke i Molde. Start mot Viking er alltid den store kampen på Kristiansand stadion. Men i kveld, i tillegg til de faste supporterinnslagene, ble det også snakket italiensk på tribunen. Med ørneblikk fulgte velkledde klubbdirektører 2 av Starts spillere. Norsk fotball blir mer og mer involvert i kjøp og salg, og agentene blir stadig flere. Og også norske agenter er i ferd med å trå inn i mulighetenes marked. De er fotballagenter på jakt etter fete kontrakter for seg selv og norske toppspillere. Mennene bak Jada International har kontakter i Italia, Belgia og Tyrkia. I kveld vil de inn på banen for å ha i land første fangst for den italienske toppklubben Cremonese. Den tidligere i Italia Dag-Erik Pedersen og showmannen Jan Teigen har lite å vise til av elegant spill på norske grassmatter. Nå satser de på høyt spill om norske fotballstjerner. Det skal bli slutt på Rune Hauges monopol i overganger. Jada International har helt klare mål og hevder å ha gode navn på blokka. Ja, det er først og fremst Jan-Åge Fjørtoft og Mine Jakobsen. Men vi er jo også veldig spente på det som skal skje her på start i kveld med Tommy Svindal Larsen og Erik Mykland. Jan-Åge Fjørtoft, takket nei til et milliontilbud. Er du skuffet over det? Nei, jeg forstår hans sportslige vurdering på det. Det er klart at det hadde vært koselig om han hadde svart ja, for det var et veldig attraktivt tilbud. Men jeg har 100% forståelse for at han takker nei, og det kommer helt sikkert til å komme andre tilbud som kan være minst like attraktive for Jan-Åge, det er jeg sikker på. Hvorfor skal norske fotballspillere ta dere to på alvor? Ja, altså, jeg har bestandig drevet med fotball, jeg, og vært en av hovedsponsorene for Eik. Og Dag-Erik har drevet med idrett i 15-20 år og bodde i Italia i 8 år, og det er derfor den kontakten med nettet som Dag-Erik har nede i Italia, og ikke minst språket, som gjør at vi da får kontakt med italienske proffoppkjøpere. Agentene ruller mot Kristiansand. Med is i magen og ballen full av italienske lire. De er vurdert som landets beste midtbaneduo, Erik Mykland og Tommy Svindal Larsen.
Og på tribunen ventet 10.000 tilskuere på tekniske finesser og lekent artisteri fra de to starterne. Her var det Tommy som forsøkte, men skuddet gikk høyt over. Men dagen i dag ble ikke den helt store for de to starterne, som ble fulgt med italienske argusøyne fra tribunen, nemlig fra Oliverio Garlini. Men myggen hadde ingen god dag. Tommy jobbet noe bedre, men aller best i første omgang var Viking, her ved Erik Pedersen. Så Egil Ulfstein, men Frode Olsen demonstrerer at han er inne i sin aller, aller beste sesong. Før han må gi tapt for Børre Mainseth, som gir Viking ledelse fortjent 1-0. 1-0 ved pause, vi over i andre omgang, som ble starts. Frank Strandli prøver seg, ferievikaren fra Leeds, og det var stort sett andre omgangsinnhold. Før startformann Erik Stallemo trakk seg tilbake til proffprat om Erik Mykland og Svindal Larsen, som ikke visste noe om besøket fra Italia. Ja, det er bare artig det, selvfølgelig. Vi tar mot alle hevde, som sagt, og hvis det skulle være et bra tilbud, så får vi selvfølgelig vurdere det, men forbi så spiller jeg start og håper jeg er fornøyd med det. Tre poeng til Kenneth Storvik Viking, to poeng Børre Mainseth Viking, ett poeng Frank Strandli start. Ja, jeg vet ikke, Jan Åge, Dag-Erik Pedersen og Jahn Teigen, klinger det som sikre gode kontrakter og store penger i dine ører? Ja, først og fremst vil jeg si at den kontakten jeg har hatt med Dag-Erik Pedersen, og først og fremst, men også Jahn Teigen, det har vært helt ordentlige kontakter, og det tilbudet som, et av de tilbudene som var vedrørende en overgang til Tyrkia, det ble gjort av Dag-Erik, og det var helt ryddig og helt profesjonelt, så det var ingenting å si på, men generelt så vil jeg jo si at den bransjen, og akkurat i den perioden jeg er inne i nå, da, så blir det veldig mye henvendelser fra mer eller mindre useriøse agenter også, og jeg har et prinsipp, jeg diskuterer aldri med de agentene som ringer, jeg sender de videre og gir de telefonnummer til han som styrer sånne ting med meg, så sånne spekulasjoner har jeg aldri lagt meg inn på, for jeg bare vet, hvis jeg skulle liksom kommet inn på det nå de to siste månedene, så har det vært da har jeg vært solgt en uhorvelig gjeng med klubber, altså, og det har jeg holdt meg unna. Men er det mange klovner som henvender seg til deg? Ja, altså, som sagt, altså, nå kommenterer jeg ikke det der innslaget her, for da så det ut som Derek også skulle ha gode kontakter i Tyskland, men det er klart at det, akkurat i denne bransjen her, så er det en balansegang mellom hvem som er skurk og hvem som er klovn, og hvem som klarer å holde seg midt imellom. Og de fleste av de jeg har hatt kontakt med, og som har hjulpet meg med mine overganger, som Rune Hauge den gangen jeg dro til Rapid, og som sikkert kan godt hende være den som løser de forskjellige tingene nå også, har vært veldig seriøse og ryddige. Men det er klart at det er veldig mange som kaster seg på en bølge der du har lett for å få, du har stor mediepresens, og du har en sjanse til å komme i fokus, og du trenger mer eller mindre en faksmaskin og solbrille, og så lukter litt sigar og har gratis inngang på Ullevål, så er du en agent fordi du prater ikke nynorsk. Da. Og det er klart at det da er det en bransje som skal roe seg ned litt i, altså. Rune Hauge har vært nærmest enerådende i Norge. Er det sunt at det nå er flere nordmenn som forsøker seg i denne bransjen? Ja, altså, det er jo generelt sånn at monopol er jo aldri bra sånn sett. Da. Når det får løst seg opp, så blir ofte monopol også bedre. Og, det tror jeg er bare sunt, og det tror jeg ingen har noe imot. Og, som sagt, hva Dag-Erik og Jan gjør sikkert, nå er sikkert et ærlig og seriøst forsøk. Og jeg tror ikke de norske som driver på i denne spillebransjen er av de som går ut på gråsonen av hva som skal gjøres. For ditt vedkommende så snakkes det om Brygg i Belgia, det snakkes om Glasgow Rangers i Skottland, Benfica i Portugal, det snakkes om Spania, det snakkes om England. Er dette rykter som oppstår, eller har du agenter som jobber seriøst for deg med alle disse prosjektene? Ja, altså du kan se, det blir hele tiden, jeg har et prinsipp, jeg kommenterer aldri, og det jeg kommenterer når det er tyrkisk, det var fordi jeg avslo det på grunn av en totalvurdering, at det penger liksom ikke alt som bør telle for Jan Åge Fjørtoft når han er 26 år og alt det rundt. Når en kjent kabarettist i Wien, han hadde en melding før cupfinalen, så sier han at siste nytt på fronten med Jan Åge Fjørtoft, neste år så spiller han for Benfica, Newcastle og Glasgow Rangers. Og ikke sant, og det er litt, jeg synes det er litt ergerlig også når det blir at alle klubbene, der kanskje de som har fått en kassett fra meg eller noe sånt, blir da framstilt som mine fremtidige klubber. Han vet aldri hvilket nummer han er på rekken. Han kan være en av tre spisser som blir vurdert. Han kan være nummer to hvis ikke de får han andre. Og, ikke sant, dette her er et
spill hele tiden, og jeg er en brikke som egentlig vet veldig lite, og de agentene som da jobber, agentene er jo også et sinnssykt ord, ikke sant, men de som er formidlere da, kan du si, mellom klubbene og min klubb, de er personer som kanskje av og til har et litt behov for å melde seg også gjennom media da, og går ut med det, og det har jeg egentlig aldri likt. Vi skal over til Tippeligaen igjen, og nå gjelder det Tromsø som har vunnet to kamper på rad, og dette er første gang på et år det. Og i fjorårets dobbel, om vi skal kalle det, var Brann et av lagene som ble slått. 12-13 grader i Tromsø i kveld. 6 minutter. Trond Egil Sortvedt nære på for Brann, som kom best i gang. 11 minutter, Tore Pedersen stødig som alltid, og her forsvarsspill i skrekkfilmklassen. Trond Egil Sortvedt lar seg tilbake to ganger, 1-0 til Brann. Mye slossing på midtbanen og utallige feilpassninger underveis. Her er vi ute etter 37 minutter, TIL får en mulighet. Morten Pedersen, så vidt for sent til å utligne for TIL. Andre omgang, ca. 11 minutter, sterk TIL-periode oppe på høyre sida. Steinberg Johansen, raskere enn kamera, i nettaket fra 8-9 meter, 1-1. Minuttet etter, stadig sterk TIL-periode. Og så kom Brann sterkere, og her er TIL-forsvaret på bærtur igjen. 38 minutter. Her kunne Brann avgjort, men Morten Kremmer klarerer i siste øyeblikk. 1-1 til mest grunn til å være fornøyd. 3 poeng til Tore Pedersen Brann, 2 poeng til Trevor Morley Brann og 1 poeng til Morten Kremer fra Tromsø. Fyllingen og Kongsvinger hadde vel egentlig passet bedre i pasientserien enn Tippeligaen akkurat nå. Skader og sykdom var hovedstikkord for begge lagene på Varden i kveld. 13 minutter er gått på Varden Amfi. Hjemmelaget har åpnet best og er på offensiven. Håkon Knudsen her. Og så et kjempeskudd med venstrefoten og 1-0. Et helt annet Fyllingen-lag dette enn mot Rosenborg på onsdag. 24 minutter er gått. Og se nå på dette svake Kongsvinger-forsvaret. Her gjør de den ene tabben etter den andre. Asbjørn Helgeland skyter merkelig lett forbi Erik Holtan. Og 2-0. Men så sovnet Fyllingen og Kongsvinger kom. Caleb Francis. Og dermed står det 2-1 opp. Caleb Francis, han kunne ha utlignet han 4 minutter senere, som vi skal se. Men en heldig Kjetil Elvenes der i Fyllingenburet, og 2-1 ble pauseresultatet. Her er det corner i andre omgang, og der inne i møljen var Geir Frigård med sitt hode, og dermed stod det 2-2. Nå sto kampen og vippet, Kongsvinger er i angrep, flott ut til Pål Håpnes, og et kjempeskudd fra ham, som Elvenes har problemer med. 24 minutter ut i andre omgang. Fyllingen igjen. Håkon Knudsen finner Per-Ove Ludvigsen, som nesten finner mål. 27 minutter. Håkon Knudsen til Eirik Høysæter og inn foran mål. Og der er Frode Hellesø som kom inn i andre omgang. 3-2 til stor jubel for de bare 1100 på tribunene. Så er det gått 31 minutter. Per-Ove Ludvigsen felles her, som vi ser. Og dommer Torbjørn Aas fra Rosenborg er sikker i sin sak straffe. Asbjørn Helgeland, 4-2, og kampen synes avgjort. Et par minutter senere, et nytt Fyllingen angrep under oppbygging. Per-Ove Ludvigsen prøver seg først. Erik Høysæter, nei. Per-Ove Ludvigsen igjen. Og så finner han Asbjørn Helgeland. Og pang, og dermed er det 5-2. Helgelands tredje skåring, utvilsomt dagens mann i Fyllingen. Men vi skal få med oss enda en skåring på Varden Amfi. Nå er det Kongsvinger som er i angrep. Ute på høyresiden står Pål Håpnes. Og der er Geir Frigård som lager sin andre scoring. Og sluttresultatet i Bergen ble altså 5-3 i en meget underholdende kamp. Og Tor Vikenes, han gir 3 poeng til Asbjørn Helgeland fra Fyllingen, 2 poeng til Håkon Knudsen Fyllingen og 1 poeng til Christer Basma fra Kongsvinger. Og når det gjelder kampen om titlen årets spiller da, i NRK TV-sporten, så har nå Petter Belsvik gått opp på toppen av tabellen med 10 poeng. Magnus Johansson Brand har 9, Tom Kåre Staulevik Bodø Glimt har 9, og det samme har Lars Boinen fra Lillestrøm. Ja, Jan Åge, 28 mål i denne runden. Hvordan vil du tolke det tallet eller antallet? Ja, det, som sagt, jeg har ikke så stor kjennskap egentlig. Altså, for det første gang jeg ser lagene, men...
selv om det var angrepsvillig fotball og det var mange fine mål og morsomme mål, vil jeg heller si, så synes jeg det var litt slett forsvarsspill da, uten å nevne navnene, så synes jeg det kom litt lett til, ja. Alle lag slår alle. Det er ingen som viser 100% stabilitet så langt i sesongen. Er det en styrke eller svakhet for årets Tippeliga? Ja, lett å si at det er en svakhet, ikke sant? At en skulle vel kanskje hoppet at det er sånne lag som Rosenborg som har ambisjoner om å ute i Europa og nå noe der skulle være mye bedre som jeg hadde ventet. At de skulle være langt foran de andre, men jeg tror nok Rosenborg også kommer til å befestige den situasjonen utover høsten og sommeren. Og det skal bli interessant å se nå når de tørner sammen på Lerkendal neste søndag. Geir, hvis vi ser på kveldens mål, holdt på å si, hvilket mener du er det mest intelligente, eller det peneste, eller vakreste? Jeg var enig med Jan Åge at det var mange bra mål, og det var veldig angrepsfotball, og det er kanskje litt svagt forsvarsspill hos mange, men jeg har problemer med å plukke ut ett enkelt mål. Hva slags mål liker du egentlig best? Holdt på å si, er det de som er intelligente, eller er det frisparket fra 40 meter? Eller? Jeg liker lange skudd, og helst da opp i vinkeren, det synes jeg er gledelig. Det som er helt sikkert, Jan Åge, er at du har 28 mål å plukke fra når du nå skal plukke rundens mål. Og så får du gå i tenkeboksen, tenke deg litt om, og så får vi se resultatet mot slutten av den revyen. Takk for besøket, og hjertelig velkommen tilbake med en annen anledning. Nå skal du for øvrig hjem til årets viktigste kamp, skal du ikke det? Jo, på lørdag bør alle sunnmøringer vite at da er ny norsk fotballfest på Larsnes stadion i Sande kommune. Ta ferge over fra Sulesund eller fra Volda Ørstad. Og da skal vi klokka 18.00 på Larsnes stadion spille med Kjetil Rekdal, Mini Jakobsen og Jan Åge Fjørtoft. Kamp mot gamle Sunnmørskjelta, så møt opp. Da vet vi i hvert fall det, at hvis Jan Åge ikke får jobb som fotballspiller, så får han jobb som lokalguide oppe på Nordvestlandet. Du, Geir, du får ta deg bort på oppløpssiden igjen og matche din parkammerat Ove Eriksen etter hvert. Og vi skal over til kveldens resultater og tabeller fra norsk fotball. Her er tabellen Tippeligaen etter 8 serierunder. Bodø-Glimt på topp 17 poeng, Rosenborg har 16 og Viking har 15 på bunnen. Kongsvinger 8, Fyllingen 8 og Molde 6 poeng. Fotball, første avdeling A. Det er altså menn. Skeid, Viffe, fotball 2-2. Eik Åssiden 6-2. Mjøndalen Mjølner 4-1. Strindheim Nardo 0-1. Strømmen Elverum 1-3. Og Strømsgodset Tromsdalen 2-1. Viffe fotball topper 16 poeng. Nardo har 15. Det samme har Strømsgodset. Og nederst her Strømmen med 7. Det samme har Strindheim, Skeid og Åssiden. Avdeling B, Bryne Fana 4-1, Moss Ski 1-0, Djerv 1919 Vard 0-3, Sogndal Bærum 1-1, Ålesund Drøbak Frogn 1-2 og Åsane Hødd 5-1. Her topper Bryne med 20 poeng, Sogndal har 17, Moss 16 og nederst her Fana 7, Bærum 5 og Ålesund 4 poeng. Fotball, første divisjon, kvinner. Grang Bodø Jardar 3-1. Fløya Trondheimsjøren 1-2. Sprint Gjeløy Don 4-0. Setskog Høland Sandviken 1-2. Og Asker Klepp 2-1. Og tabellen, Sprint Gjeløy topper etter 9 serieomganger. 23 poeng. Trondheimsjøren har 20. Sandviken 19 og nederst her da. Fløya med 9. Grang Bodø med 9. Klepp 7. Og Jardar 3 poeng. Tippekupongen, kamp nummer 1 hjemme. Kamp nummer 2 hjemme, kamp nummer 3 hjemme, kamp nummer 4 borte, kamp nummer 5 borte, kamp nummer 6 uavgjort, kamp nummer 7 uavgjort, kamp nummer 8 borte, kamp nummer 9 borte, kamp nummer 10 borte, kamp nummer 11 hjemme og kamp nummer 12 borte. Supertolleren gir 1.073.872 kroner, 12 rette kroner 322.161, 11 rette kroner 6.171 og 10 rette kroner 431. Måltips-kupongen, de korrekte kampene da, kamp nummer 1, 2, 3, 13, 18, 20, 24 og 25. 8 rette kroner 2.918.300, 7 rette kroner 6.661 og 6 rette kroner 104.
Røst, Værøy og Lofoten. Velkjente navn fra geografitimene på skolen. Og i et land med fotballbaner rundt omtrent hver eneste sving, kan de to nøgne øene ytterst i havgapet selvfølgelig ikke være noe dårligere. Lillebror Røst har i mange år vært det beste laget, men denne sesongen har klubben endelig kommet ned i samme divisjon som Værøy. I går var det klart for et meget følelsesladet lokaloppgjør, og da gjelder det å mobilisere alle gode krefter. Det står ingenting om det når ledige jobber lyses ut på været. Men her må alle trø til for å få fotballen til å rulle. Og spesielt når det skal spilles mot lillebror, som uforskammet nok har spilt en og to divisjoner høyere enn Værøy de siste seks årene. Nei, nå har jeg ikke tid til å diskutere mer skatt, for nå skal vi ut og slå Røst. Det kan være så som så med fotballtreninga, både på Værøy og Røst-tide. Spesielt om vinteren, for da er mange av spillerne opptatt med lofotfiske, og bare uvær gjør det mulig å trene. For da må jo nødvendigvis båtene ligge i land. Men siste kvelden før Røstkampen er det gjennomkjøring. Endelig en sjanse til å slå Røst igjen. Innsatsen er det ingenting å si på. Men med presten på banen bør ikke spillet bli for grisatt eller kjeftbruken alt for ille. Ja, det hender at jeg må si det til dem, faktisk, lite grann. Jeg tror faktisk de hører litt på meg også noen ganger. Men du som prest, det er vel aldri ureint spill fra de side? Nei, det var litt sånn tendensiøst spørsmål, synes jeg. Men jeg har faktisk fått et rødt kort i min karriere. Men det er nesten fortrengt. Sjøsjuke tabletter regnes ikke som doping her. Lørdag morgen, nå er dagen kommet. Det største målet vårt er å slå Røst. Vi har ikke noen forhåpning om å bli best i serien, men Røst skal vi slå i begge kampene. Se på dem og jenter, er ikke kjekke, seks i leks og har langt hår. Slike jenter vil vi gjerne ha flere, slik som bare gutta vår. Dette vil vi si til alle og enhver. Det er spesielt. Det er alltid ingenting. Værøy fikk fordelen av medvind i første omgang, men Røst er kanskje mer vant til vind. De brukte i hvert fall ikke mange minuttene på å komme i gang, noe som ble behørig satt pris på. Det var kaldt å stå på sidelinja. Men Værøy ga slett ikke opp. De var kommet for å spille fotball og utlignet til 1-1 før pause. I andre omgang, i midlertid, var det mest hjemmelaget det handlet om. Det er kanskje rekrutteringen som er bedre på Røst. Man sparer seg ikke i et prestisjeoppgjør som dette. Det er bare å stå på til siste krampetrekning. Det gir resultater. Før det hele var over, fikk Røst trilla inn enda et mål. 3-1 ble dermed sluttresultatet, og Værøy måtte innse at lillebror ikke lot seg tukte denne gangen heller. I dag har vi bestemt oss for å slå dem, og det var artig for oss. Og mest er nå? Ja, nå, i morgen ferder vi opp i Barentshavet på hvalfangst, så jeg blir ikke med mer i dette året. Nei, andre gang fikk vi mye motvind imot oss, så da hater vi å spille på oss, og vi ble totalt brunspilt. Men vi får ta det når vi kjente verden, da. Og TV-sportens genser sendes denne gangen til ordfører Arnfinn Ellingsen på Røst som takk for dette tipset. Og fortsett å tipse oss godt folk om godbiter ute i den forunderlige og spennende norske fotballverdenen. 21-årig bondesønn er Norges største sykkelhopp på landeveien. Vi tar skytterkonger på kornet i Norges cupstevne i Brønnøysund. Ny deltakerrekord i OL-byen under Olympic Day Run. Og Alberto Tomba tar han seg vann over hodet ved å være best på Strynefjell midtsommers. Motvind nedover Gudbrandsdalen gjorde i år umulig å kjempe med rekordtiden på den store styrkeprøven mellom Trondheim og Oslo. Den er 13 timer og 54 minutter på den 54 mil lange strekningen. Pål Erik Krangsås fra Orkanger vant styrkeprøven i fjor og var meget aktiv også i år. Ved Minnesund består tetgruppa av nettopp fjorårsvinner Pål Erik Krangsås fra Orkanger i front og Frank Herbro fra Drammen på hjul. Lederduoen stakk fra tetklynga ved Hafjell nord for Lillehammer og leder på dette tidspunktet med drøye 5 minutter.
Men i bakken opp fra Minnesund begynner Drammensrytteren Frank Hebro å få nok av kjøret. Pål Erik Krangsås setter inn et rykk og sier takk for turen. Dette skulle vise seg å bli det avgjørende rykket, for inn til Valle Hovin i nattens mulm og mørke, der kommer Pål Erik Krangsås helt alene. Etter 15 timer, 23 minutter og 51 sekunder med pedaltråkking, så sikrer fjorårsvinneren sin andre seier på tre starter. Først 9 minutter og 53 sekunder senere kommer nærmeste utfordrer, Drammens-syklisten Frank Hebro. Jan Dekko, også han fra Drammen, ble nummer tre. Vi skal fortsatt holde oss til sykkel. Norges største sykkelhopp foran VM på hjemmebane er 21 år, kommer fra Hedmark og står foreløpig utenfor landslaget. Han hadde sitt gjennombrudd med en tredjeplass under fellesstarten i NM i fjor, og fikk sitt internasjonale gjennombrudd med en andreplass i etapperittet England rundt for ei uke siden. En bondesønn ifra Nes sa «Gi meg en sport med litt fres, en sykkel er tingen på full fart i svingen, nå er han fordundre meg best». Ja, det er et lite talent, vil jeg tro. Det har vel ikke vært en som måtte ha trent mest for å gjøre det bra. Hva består i så fall talenter i når det gjelder sykkelidrett? Nei, det må vel ha god utholdenhet og være bra fysisk. Er man sær i hodet når man driver med dette her? Ja, du må vel være litt spesiell kanskje, stoppe litt. Du kom fra Nes på Hedmarken, det er jo omtrent selve inkarnasjonen på Flatlandet. Finnes det i det hele tatt et sykkelmiljø oppi her? Det er bra turryttermiljø, men blant de aktive så er det ganske dødt. Men det at det ikke er noen egen klubb liksom, her for deg nå, føler du det som en ulempe? Nei, det går for så vidt greit det. Jeg har et kjempefint tilbud i Glomdal-Nittedal, og skikkelig fint miljø der og sånn, så det går fint. Det er jo tross alt et stykke dit. Hvordan trener man i forhold til klubben og klubbtreneren? Og nei, du har jo et program som du går ut ifra fra treneren, og det blir jo mest trening alene her oppe, men vi kjører jo konkurranser nesten hver helg og treffes da, og pluss at vi har samlinger på vår og sånn, så det blir en del trening sammen nå. Du står utenfor landslaget til tross for at du er, la oss si, en av Norges to beste syklister. Hvorfor det egentlig? Nei, landslaget ble tatt ut etter fjorårets resultater, og da hadde jeg ikke så mye å slå i bordet med da, så det er derfor jeg ikke er på laget. Landslaget skal ut og kjøre Rheinland-Pfalz. De skal på nok en høydetrening. Hvilket forhold har du til dette? Nå var ikke jeg med opphold på det første oppholdet, og da vet jeg ikke hvordan kroppen min vil reagere på høyde og sånn, så jeg tar litt den sjansen nå. De andre har litt mer grunnlag å gå på, så det er greit nok for dem. To år som heltidssyklist, dette med å bli proff, ligger det som en drøm i bakhodet? Ja, det er klart det er det som er det store målet, å kunne leve av syklinga. Når vi kommer til VM, det er jo hovedmålet denne sesongen, kan du rett og slett vinne fellesstart litt, eller? Det er klart, må ha litt målsetting om å gjøre det bra, så jeg ser ikke det for helt umulig at jeg kan havne på pallen der. Morten Sæther, vi hørte at han var skeptisk til høydetrening. Synes du at det er risikofylt det å gjøre dette i en VM-sesong på hjemmebane, det som landslaget driver med? Nei, jeg tror ikke at lagtempolaget har noen valg. Jeg tror de må opp i høyden, for det gjør de beste. Og jeg regner med at de har ambisjoner om å ta medalje. Når det gjelder fellesstarten, så er det mer sammensatt. Fellesstart krever mer matching, konkurransematching på forhånd, og det får han ikke så lett i høyden, så jeg tror nok Ole Sigurd Simonsen er kjent med å kjøre VM til. Geir Karlstad, skøyteløperne, er jo kjent med høydetrening gjennom mange år. Hva er fallgropene i starten? Da du kommer rett opp i høyden, så er det veldig viktig å kjøre med lav intensitet den første uka. Og vi reiser ofte ned i lavlandet og kjører tempotreninga vår der nede. Men det blir jo litt annerledes i forhold til sykkel. Morten Sæther, siden du og Dag Otto Lauritsen tok henholdsvis bronze og fjerdeplass i OL i 84, så har det vært langt mellom resultatene for amatørene. Hvorfor ser vi dem så sjelden helt der fremme?
Svært spørsmål. Jeg tror at det er sammensatt. Vi har manglet de typene med den fandenivoldske innstillingen, synes jeg. Og så tror jeg at vi i sykkelsporten har vært for lite flenkt til å jobbe systematisk til å finne ut hvorfor vi lykkes, gjenta suksessen, hvorfor mislykkes vi og unngå den fiaskoen. Vi får håpe at de finner ut i denne sesongen med VM på hjemmebane. Monica Valvik åpnet NM i Molde i dag med å sette ny norsk rekord på 30 km temporitt med tiden 42.49,4. Hun var 1,38 foran Ingunn Bollerud med Maj-Britt Våland på tredjeplass. Nå skal vi i noen minutter sette fokus på norsk baneskyting som befinner seg på et utrolig høyt nivå. Det viste Norgescup-stevnene på Helgelandskysten denne helga. De skal skyte helst midt i blinken, de som skal hevde seg i landskytterstevnet om en drøy måned. Skytterne er på banen igjen. I helga møttes de til dyst i tre Norgescup-stevner i Nordland. Og her fikk regjerende skyttekonge og prinsesse Per Ollertun og Heidi Rudsæter godt selskap og god konkurranse av flere tidligere skyttekonger. Ola Tore Dokken har til gode å bli skyttekonge, men han har vunnet Norgescupen de tre siste årene. Med 18 000 skudd hittil i år, fordelt på 3 timer trening daglig, satser han på å gjenta bedriften. Norgescupen er jo 12 stevner i året, og der får du vist hvem som er beste skytteren. Så du får vel kanskje bedre innblikk i hvem som er beste der på landskytterstevnet. Det blir tøffere i toppen nå. For å vinne et stevne må du opp i godt over 340 poeng. Hva er årsaken til det? Det er flere grunner, tror jeg. Det ene er jo at vi fikk et nytt våpen i 90, sauren. Og folk trener mye mer, men ligger på et nivå nå som tilsvarer kanskje det som Bjørn Dæhlie og Vegard Ulvang gjør. Og så kommer det en del unge skyttere som har vært jobbet bra med fra de var små, og som har ikke den respekten for 340 poeng som de litt eldre skyttere hadde. Det var kanskje hovedgrunnen. Tidligere, når jeg holdt på i ja, på 80-tallet, da kan du si, så kunne du vinne stevne med en liten klikk inniblant der, men i dag så må alt klaffe, skal du være i teten helt tatt. I dagens stevne i Brønnøysund klaffet det ikke for 27-årige Ola Tore Dokken fra Ål i Hallingdal. Ola Tore, det bør ikke plasse deg på finalelaget i dag, men det er mange gode skyttere her for det. Ja, det er veldig mange gode. Det er 10 stykker som har 245 poeng og mer. Det ble en meget spennende og jevn finaleomgang med høye poengsummer. Da skive 2 ble anvist til 100 poeng, brøt jubelen løs for Tor Erik Fossli fra Målselv. 346 poeng totalt holdt mot ledende Edvin Aamodt som sprakk i finalen. Men halvveis i Norgescupen leder Dokken med 13 poeng på Tor Erik Fossli på andreplass. Vel, det ser jo sånn noenlunde ut da. Jeg har jo 2 seier, en andre og en tredjeplass, så det skal være halvdelt til slutt, håper jeg. Landskytterstevnet går på Oppdal i august. Det hadde smakt med en kongetittel nå. Ja, jeg har prøvd å bli konge siden 85 ute og greier, så det hadde passet å få den snart. Da skal vi til nordisk mesterskap i outboard for klasse T400. Dette er en klasse som vanligvis er preget av dramatisk kjøring med nordmenn i hovedrollen. Så vi får se om det holder stikk også denne gang. Årets nordiske mesterskap i rundbane klasse T400 går ikke inn i rekken av de mest spennende, men inneholdt flere overraskelser. Den første kom i form av de svenske deltakernes uanmeldte uteblivelse. Mesterskapet hadde dermed bare norske deltakere. Det la imidlertid ingen demper på konkurranselysten. 12 norske kjørere stilte til start. Espen Andresen, her i båt nummer 52 fra Drøbak, ble på forhånd regnet som favoritt, men fikk store tekniske problemer. Motoren stoppet i første heat og skapte problemer gjennom hele konkurransen. Debutanten Rik Håkonsen fra Lillesand hadde ingen problemer underveis, og mestret både vinden og teknikken.
Han vant de tre første heatene, og seieren var dermed sikret. Kampen om den nordiske titelen ble aldri spennende. Kampen om tredjeplassen var derimot svært åpen. Walter Widmer og Erik Nilsen var de sterkeste kandidatene. Bronsen gikk imidlertid til Walter Widmer. Et noe spesielt nordisk mesterskap ble det altså, med bare norske deltakere. Rick Håkonsen ble kronet med titelen, noe som var fullt fortjent etter overbevisende kjøring. Olympic Day Run på Lillehammer har blitt en av de store massemønstringene her i landet. 12 000 deltok i år, og i løpet av de 7 årene løpet har eksistert, har interessen eksplodert. I 1987 var det 790 som var med. I dag var det 12 000. Olympic Day Run på Lillehammer har blitt en suksess med både eliteløpere og en folkefest for alle som bare vil ha mosjon. Langt flere gikk løypa i ro og mak enn de som satset på plasseringer i gateløpet. Julius Mtibani fra Tanzania var en av favorittene i herreklassen. Svein Erik Eide fra Vidar var også en vinnerkandidat i den 10 kilometer lange løypa. Løperne var samlet frem til det gjenstod ca. 300 meter av gateløpet. Svein Erik Eide går lett ifra i spurten og vinner foran Stein Ivar Børseth fra Trønderøst, Mtibani på tredje. Dameklassen ble vunnet av Randi Fossum fra Strindheim med Bente Mo Vidar på andreplass. Men Olympic Day Run er mer enn et eliteløp. Det samles inn penger til Olympic Aid, penger som fordeles til forskjellige humanitære hjelpetiltak verden over. Det at idrettsarrangement som typen av Olympic Day Run også bidrar med penger til veldedige formål, gjør jo at de som løper, at løpet får en dypere mening enn akkurat det å løpe 5 kilometer, 10 kilometer. Man gjør det også for en god sak, og det synes jeg er veldig positivt. Først tenkte jeg at jeg skulle springe i det hele tatt. Jeg begynte bare å gå sammen med forhånden min, men så fant jeg ut at hvorfor ikke, og så labba jeg vei. Var det bikkja, eller var det du som holdt lengst? Det er veldig vanskelig å si. Jeg tror vi er bra kake begge to, for å si det mildt. Og Jan-Åge Fjørtoft, han mener at denne headingen fra HamKams firemålsskårer Petter Bergsvik er rundens mål i den 8. serierunde. Ja, slett ikke uenig i det. Alpinstjernenes møte på Strynefjell i helga var først og fremst show for alle penger. Alberto Tomba vant parallellslalom, hvor Finn Christian Jagge ble slått ut i semifinalen, Kjetil André Aamodt allerede i kvartfinalen. Men det var altså show, og Rita Moriks reportasje forteller om nesten sydlandsk stemning på Strynefjell. Lasse, burde ikke alle rent kjøres i det antrekket der? Nei, egentlig ikke. For da må vi trene mer benk, tror jeg, hvis vi skal gjøre det. Det
veldig morsomt. Det er en veldig morsom konkurranseform, da. I hvert fall når man kommer langt. Nå har slått ut med en gang, så er det ikke så gøy, men... Nice day, good condition, but I'm sorry, leaving tomorrow. Nice day, 1 week more, next time. Ja, Geir Karlstad, vi har altså slått fast at din aktive skøytekarriere er slutt, og det nærmer seg også slutten av denne sportsrevyen. Nå har du muligheten til å si takk til alle TV-seerne som har fulgt deg gjennom tykt og tynt i 15 år. Ja, da får jeg bare takke dem som har sittet hjemme og sett milevis på skøyteløp i mange år, og jeg håper jo at... De fortsetter å se på skøyter fremover i tida også, så vi får noe å gjøre. Så får vi samtidig takke for oss her i TV-supporten.